Problemorientert læring, av og til også kalt problembasert læring, en metode for å jobbe med dybdelæring. Og her skal vi gå inn på fire mulige vinklinger av det å jobbe problemorientert. For eksempel å utforske noe du har passion for. Tenk bare hva slags motivasjon det gir for elevene å få lov til å forske videre på noe som de genuint opptatt av og som de brenner for. Da vet de sannsynligvis en god del om emnet allerede. Og det kan du bruke til å styrke læringen. De kan dypdykke inn i temaet, finne ut mer og få øvd seg på en hel masse praktiske ferdigheter. En annen måte å tilnærme seg problemorientert læring på, det å sikte mot et mål. For eksempel at elevene skal lære seg noen nye ferdigheter. Og når du skal lære noe nytt, ja, da det viktig at det oppfattes som spennende og interessant og relevant. Det jo mange som gir opp nesten før de har begynt, så de må forstå hva det jeg egentlig skal klare å oppnå. Hvilke små ting må jeg klare å få til for å sette sammen til en helhet? Og hva slags ting trenger jeg til å hjelpe meg ressurser? Og det at man må øve. Det å få til noe nytt, lære seg en ny ferdighet, handler veldig mye om å prøve og feile. Og det viktig at denne prosessen ikke kveler elevenes interesse og nysgjerrighet. Det må være noe som mulig å oppnå nå, og dette her kan man jobbe med problemorientert. En annen ting som de kan jobbe med, det å gå i dybden på interesser, og det kan kanskje forveksles litt med det å jobbe med noe man har passion for. Men her kan man gå inn på faglige tema og prøve å konkretisere, for eksempel bruk av bilder, videoer eller andre typer mer håndfaste konkreter. La de prøve å se mønstre på ulike måter. Det kan tenne en liten gnist av interesse som ikke var der fra før. Og det å få lov til å virkelig få lov til å fordype seg ned i detaljer, det noe som kan skape rike læringssituasjoner, og det styrker dybdelæringen. Noen ganger så handler det også om å lære seg helt andre ting, og da snakker vi ikke om nødvendigvis ferdigheter som vi var inne på tidligere. Men det å prøve å finne nye løsninger på ulike utfordringer, gjerne hentet fra den virkelige verden, sånn at de oppfatter problemstillingene som relevante. I dag det jo mange mulige utfordringer som de kan gripe fatt i, både lokale spørsmål og globale spørsmål, alt fra hvordan skal vi få folk til å bosette seg her, eller hvordan skal vi få flere til å plukke søppel ute, eller få foreldre på foreldremøter, til de store sakene som klimautfordringer. Når man skal jobbe med problemorientert læring, det tre ting å tenke på. Det dine elever, det handler om hva som skal læres, og det handler om din vurderingspraksis. Du kan ikke planlegge undervisningen din uten å kjenne elevene dine. De har ulike forutsetninger og interesser, og du må vite noe om det, skal du kunne bruke det inn i arbeidet med problemorientert læring. Tenk over hvordan du kan bruke elevenes forståelse, erfaring, interesse og nysgjerrighet for å styrke læringen, og hvilke utfordringer du kan møte. Det andre du må tenke på, det jo hva som faktisk skal læres. Hva du skal lære til slutten av denne økta, eller på slutten av skoleåret? Og hva kan du bruke for å styrke denne læringen? Og et godt tips, tenk på hva elevene skal ha lært, ikke hva du skal undervise i. Det en ganske stor forskjell i måten å tenke på. Og et annet godt tips, prøv metoden baklengs planlegging. Da det mye enklere å se hele undervisningen under ett. Baklengs planlegging en metode som man gjerne kan sammenligne med en form for prosjektplanlegging. Det første du gjør da å tenke på hva det elevene skal ha lært når vi ferdig. Det andre du må tenke på hvordan skal elevene få vist fram at de har lært. Når du vet de to tingene, så kan du begynne å planlegge aktivitetene som skal føre fram til dette målet. Og underveis så kan du godt legge inn noen milepæler, noen stoppunkter, bare for å sjekke at det på riktig kurs. På den måten så det fokus på hva som skal være lært på slutten, i stedet for fokus på aktivitetene som skal foregå og forhåpentligvis føre til et resultat. Det tredje du bør huske på, det din vurderingspraksis. Vurdering for læring har vært mye fremme i diskusjoner, og det en god måte å jobbe på. Så du må tenke på, hvordan skal elevene vise at de har lært? Hvordan skal du kunne jobbe formativt underveis, sånn at ikke det bare blir en summativ sluttvurdering når du ferdig?
Elevene må også vite hva de blir målt på. Det tydelig og klart for dem, og skjønner de egentlig hva det de skal ha lært? Det det tredje og siste punktet som du må ta hensyn til i din planlegging av problemorientert læring.